få lov til å være leder for prosjekter i Aker BP da. Og hvor da alliansene, og i dette tilfellet her Subsea-alliansen, virkelig leverer gode produkter. Og hvor man klarer å levere langt under det som er forventet når det gjelder tid, schedule. Og hvor de også har veldig god kontroll på kostnader og leverer prosjekter nå, det ene etter det andre, godt under det som er forventet og det som er under markedskost. This campaign is we're going to Alvheim. We're tying in a recently drilled well to the Canella B extension manifold, which was put in 2012. It involves some barrier tests. We have got some prefabricated spools on our back deck. They'll be going overboard after the barrier tests are performed. We'll tie them in, do a pressure test, cover everything up with GRP covers and concrete mattresses, and then we're ready to clean up and flow the oil. As with all safety, there's a process, a series of events that need to be adhered to carry out the project safely. From our point of view, obviously good planning, preparation, knowledge of the job at hand, and expectations on how we're going to carry it out are the, you know, the key factors of carrying it out. When it boils more down to a personal, you know, when you talk about the diver themselves, good team management, having guys around that you trust, or you know, guys that you can rely on, good teamwork is definitely a factor. Mine forventninger til HMS er jo at vi selvfølgelig skal komme tilbake igjen uten noen skader. Og også litt fokus på dette at det nå begynner med å nærme oss vinter og høst, og at det er været vil gi oss noen utfordringer, at vi er observant på det. Viktigste beskjeden til teamet i dag er at vi lærer av de tidligere prosjektene. Det er gode ting fra de tidligere prosjektene.